Skylt av hagens mørke trær Stod soldater for å ta ham Og Gud styre bare ord Bar det korset verden ga ham Og vi ser Gud er god Han er Herren vi synger Han ger liv fast till dödens tre under himmelvälvets torden bar Guds dyrebare ord för en bödel och en morder och vi ser Gud är god han är här när vi synger han ger liv Riket skjulte skatter Og vi ser Gud er god Gjennom hagens klare lyd Som i jordens første morgen Rød Guds dyre bare ord Ut av tår Det påske, slik det også var for 2000 år siden. Alle troende jøder feiret denne høytiden. Den var til minne om utfrielsen fra Egypt. På mirakuløst vis hadde Gud ført sitt slavebundne folk ut av farao sitt jerngrep. Og etter flere tiår med ørkenvandring, førte dem til det lovede landet. Denne avgjørende hendelsen i israelittenes historie skulle feires hvert eneste år for at nye generasjoner skulle få et eierforhold til denne stolte tradisjonen. Nå var Jesus og hans venner samlet for å feire påske. De var jo jøder, selv om de skulle etablere den nye religionen, kristendommen. De drar så ut i denne hagen som har fått navnet Getsemane. Jesus kjenner på angst og redsel, og han ber til sin himmelske far. Far, om du vil, så ta dette beger fra meg. Men la din vilje skje, ikke min. Han hadde nok en forutanelse om hva som skulle skje i løpet av de kommende timene. Disiplene sov, kan vi lese, mens han kjempet med dødsangsten. Så kommer Judas, en av de tolv, med vaktstyrken, og Jesus blir arrestert. Thank you.
Så ble Jesus ført til øversteprestens hus for det første avhøret. Simon Peter fulgte etter på god avstand til det hele. Han slo seg ned ved et bål sammen med noen andre, og der ble han gjenkjent. Men Peter nektet for kjennskapet til Jesus, og da han nektet for tredje gang, da gol hanen. Da husket Peter at Jesus hadde sagt dette like i forveien. Før hanen galer i natt, skal du fornekte meg tre ganger. Peter gikk ut og gråt bittert, kan vi lese. Etter at Jesus var blitt forhørt og tilkjennegitt at han er den lovede Messias, sendes han så til Pontius Pilatus, som er øverste myndighet i landet, og som kan utstede dødsdommen. Men han finner ingen skyld hos denne mannen, og prøver å få satt ham fri ved å gi folket valget mellom morderen Barabbas og Jesus. Men folkehopen, de bare roper, korsfest Jesus, korsfest ham, korsfest ham. Så føres Jesus ut og begynner på veien mot retterstedet Golgata. Senere har denne veistrekningen fått navnet Via Dolorosa, som betyr smertens vei. På denne veien dukker så mannen Simon fra Kyrene opp, og han tvinges til å bære det tunge korset, fordi Jesus var utslitt etter all mishandlingen. På Golgata-høyden blir så Jesus korsfestet, og sammen med ham henger også to andre forbrytere. Den ene håner og spotter Jesus, mens den andre sier, Jesus, husk på meg når du kommer i ditt rike. Det er der og da at Jesus sier disse kjente ordene. Sannelig, jeg sier deg, i dag skal du være med meg i paradis. Da skal vi nå høre hva som skjer rett før Jesus dør. Og da skal vi lese fra Lukas evangeliet i det 23. kapittelet. Det var allerede omkring den sjette time. Da falt det et mørke over hele landet, helt til den niende time, for solen ble formørket. Forhenget i tempelet revnet etter midten, og Jesus ropte med høy røst, «Far, i dine hender overgir jeg min ånd.» Da han hadde sagt det, utåndet han. Ja, slik ender Jesu liv. Han gravlegges i hagen til Josef fra Arimathea, en rettskaffen mann som ventet på at Guds rike skulle komme. Også noen kvinner fulgte til graven for å se at den døde kroppen ble lagt i gravstedet. Disse kvinnene skal vi høre mer til på første påskedag.